hjelp! Tøva, din pikkskalle! Svensen? Ja, hei. Nå lurer du kanskje på hva gjør denne her på Svensens kanal. Det jo fordi jeg er en om at på torsdag så blir det altså av den nye en saft og svele. Så mange der ute som har gjort en mye bedre enn det jeg kunne gjort. Men siden saken har blitt så stor som den har blitt, så mangfoldige på ta et standpunkt i det her, tenkte jeg, shit av, la oss... Motherfucking cannonball! Nei! Faen altså, helvete! Kjøss meg i det innerste av det helligste. Kjøss meg midt i mannefitta. Faen. Ja, da regner vi med dette var delen slutt for i dag. Hva skal jeg gjøre? Ja, ja. Da ble det ikke at vi fylte ut i 8 minutter, men da har vi i hvert fall, da vet vi i hvert fall hvor, da vet vi i hvert fall hvor de blazene er den. Så jeg prøver å man the fuck up, ha den senere anledning. Men jeg er glad i dere. Faen.